Hei og velkommen ombord. For å bla deg mellom roturene, bruk høyre eller venstre åre. For å velge rotur, ro med begge årene. Skogsborg. Et vakkert ommen. Et flott friområde. Ytre Vassholmen. En øy utenpå Snarøya. Bekreft roturen ved ro med begge årene en gang til. Supert! La oss dra til Ytre Vassholmen. Husk redningsvest. Klarer du å se ærfuglhunden? Hun ligger musestille på redet for ikke å røpe seg av ungene. For at sjøfugler skal trives, må de ha plass å ro rundt seg for å ruge frem unger. Sydspissen av Ytre Vassholmen er et sjøfuglreservat som sørger for at de har gode betingelser. Her var det mye sjøfugl. Tydelig at de trives her. Så er det også et sjøfuglreservat, derfor er det ikke lov til å gå i land her mellom 15. april og til 15. juli. Oi! Vi får litt unna så ikke blir angrepet. Ser du det stripete fjellet? Det er havbunnen som har snudd opp ned. Du ser det utenfor museet i Vollen også. Det er lagvis med kalk og skifer. Kalken var en gang planter og fisk i havet. Dette området med stripete fjellet er svært kjent for det største fjellet. Nå ror vi vekk fra Ytre Vassholmen og nærmer oss Indre Vassholmen. Det er to øyer som ligger utenpå Snarøya og Kværner. På Indre Vassholmen bor det noen familier hele året. Hva gjør alle bildekkene der, tro? Jo, de beskytter båten når de legger på kai, så det skal bli mykt og båten ikke rites opp. Nå ser vi hele vestsiden av Ytre Vassholmen. Det er ikke så stor øy, men et nydelig friområde som eies av Bærum kommune. Jeg har lyst til å titte mer på øya, jeg. Skvått inn da vel? Da må du jo motsatt vei med årene. Jeg tar deg imot. Ja takk, gjerne. De gamle sveitserhusene på øya er fra 1886. De vitner om at her har det bodd folk. De livnærer seg av fiske. Det er ofte et strevsomt og farefullt liv. Nå er det Bærum seilforening som bruker huset og er utgangspunkt for regattaseiling. Øya er full av syriner, åkersennep og markurbærblomster. Oi, her blir det mye markurbær. Se det flotte kastanjetreet. Det står i full blomst. Thank you.
I dette gamle fiskehuset kan du også få bo på sommeren. Det er en del av kystleden i Oslofjorden. Se så idyllisk det er her ute. Her ser jeg rett mot Nesodden og helt ut til Oslo. La oss gjøre det. Mm.